figurene eller de personene som jeg velger skal se ut som helt vanlige mennesker. Verken idealisert, sånn som 99% av de marmorskulpturene som er laget har vært, da. Men heller ikke sånn som kunne vært mer tidsriktig i samtidskunsten hvis jeg hadde valgt for eksempel, ja, hva skal jeg si, vanskapte eller sykelig overvektig eller noe sånt da, for å ha litt mer sånn shock value. Det er ikke interessant i det hele tatt. Jeg vil heller ha det litt sånn hverdagslige, vanlige.